Takk for det. Det selvfølgelig ekstra stas for en økonom, attpåtil en økonom fra Bergen, å bli invitert til å snakke til en prestisjekonferanse arrangert av sterke ingeniørmiljøer i Trondheim. Men når dere har bedt en FrP'er snakke om noe grønt, så antar jeg at forventningene heller lave. Jeg kan imidlertid forsikre om at regjeringen opptatt av grønn vekst. Men hva grønn vekst? Det betyr at den samlede verdien av arbeidskraft, produksjonskapital, finanskapital og ikke minst naturkapital opprettholdes og økes over tid. Og det regjeringen opptatt av. For det første fører vi en politikk for høy sysselsetting og dermed god bruk av landets klart viktigste ressurs, nemlig arbeidskraften. Mer enn 80% av nasjonalformuen verdien av fremtidig arbeidsinnsats. Til sammenligning utgjør pensjonsfondet og all gjenværende olje og gass i Nordsjøen ikke mer enn 8%. For det andre investerer vi mye i infrastruktur og i utdanning som bygger opp vår humankapital. For det tredje veksler vi oljeinntektene om i aksjer, obligasjoner og eiendom. Vi bruker bare realavkastningen, slik at også fremtidige generasjoner kan ta del i formuen. Og for det fjerde fører vi en god langsiktig miljøpolitikk som sikrer naturkapitalen. Dette har dere hørt før, men det helt grunnleggende for en fornuftig klimapolitikk. Klimautfordringen et globalt problem som krever en global løsning. Utslipp av klimagasser har samme virkning, uavhengig av hvor det skjer på kloden. Det betyr ikke noe for global oppvarming om utslippene kommer fra kullkraftverk i Kina, biltrafikk i Norge eller søppelfylling i Brasil. Hva betyr det? Jo, at hvis vi ønsker å få størst mulig utslippsreduksjoner av de kronene vi bruker for å dempe den globale oppvarmingen, ja, da må vi gjennomføre de billigste tiltakene i verden før de som koster mye. Eller vi kan gjennomføre de målene vi setter oss til lavest mulig kostnad med samme klimaeffekt. Vi må ha en kostnadseffektiv klimapolitikk, og den ideelle løsningen vil være å prise alle utslipp i verden lik anslått skade av utslipp. Men vi dessverre langt fra det. I dag står bare om lag 10% av de globale utslippene av klimagasser overfor en pris. I Norge derimot prises mer enn 80% av utslippene av klimagasser gjennom avgifter og eller kvoteplikt. Et sentralt virkemiddel i Norges klimapolitikk deltakelse i EUs kvotesystem ETS med omsettelige kvoter. Og det nettopp eksempel på en kostnadseffektiv klimapolitikk. Vi en del av EUs mål for kvotepliktig sektor, men utslippsreduksjonene gjennomføres der det mest kostnadseffektivt innen Europa. Og så en fersk nyhet som sikkert noen av dere har fått med dere. Regjeringen har i dag bebudet en ambisjon om at Norge skal tre helt inn i EUs klimaforpliktelse til 2030. Der får vi en like ambisiøs klimapolitikk som EU. Vi sikrer fortsatt at vi vil få uttelling for vår deltakelse i EUs kvotesystem, og vi sikrer at norske bedrifter underlegges samme rammeverk og ambisjon som om vi var EU-medlem. Det siste selvfølgelig svært viktig for Norge som har 80% av sin utenrikshandel med EU. En ny klimaavtale må gjelde alle land. I 1990 så sto industrilandene for halvparten av verdens utslipp. I dag står de for en tredjedel. Og fremover så ligger det an til at hele veksten av utslippene vil komme i utviklingsland og fremvoksende markeder. Og vi må unngå at levedyktig industri i Norge flytter til land med mindre streng klimapolitikk. Det gir ingen klimagevinst. Tvert imot, det blir en belønning for land som opptrer som gratispassasjerer i klimapolitikken. For å redusere kostnader og gjøre utslippsreduksjoner lettere på sikt, så bidrar norske myndigheter betydelig til utvikling av ny teknologi. Siden vi tiltrådte i oktober 2013, så innskuddet i Fondet for klima, fornybar energi
og energiomlegging økt med 18,5 milliarder kroner til 53,5 milliarder kroner, og avkastningen skal opp i 2 milliarder i året til finansiering av Enova her i Trondheim. Og så til vår store felles sparebørse, nemlig Statens pensjonsfond utland, eller populært oljefondet. Vi er helt klare på at vi må opprettholde ett mål for fondet, høyest mulig avkastning med moderat risiko. Fondet skal ikke brukes til å fremme andre politiske mål som ikke får plass på statsbudsjettet. Politiske mål vil redusere avkastningen, og det er ikke bærekraftig politikk, men vil redusere velferden til fremtidige generasjoner. Fondet har likevel betydelige investeringer i miljørelatert virksomhet som en del av sitt mandat om høyest mulig avkastning. Rundt 250 milliarder kroner er investert i aksjer i selskaper som har mer enn 20% av sin inntjening fra miljørelatert virksomhet. Og i tillegg så har fondet egne miljømandater som en del av den aktive forvaltningen på opp til 50 milliarder kroner. Vi har også startet en utredning om fondet også skal kunne investeres i infrastruktur i tillegg til aksjer, obligasjoner og eiendom. Og det kan åpne nye muligheter for investeringer i infrastruktur for fornybar energi, samtidig som vi sprer risikoen ytterligere. Klimaendringer og klimapolitiske tiltak kan ha betydning for fondets fremtidige avkastning, og Norges Bank har derfor klima som et fokusområde i forvaltningen. Finansdepartementet vil også starte et arbeid for ytterligere å belyse klimarisiko. Så jeg håper gjennom denne gjennomgangen å ha vist at også et FrP-styrt finansdepartement har grønn vekst høyt på agendaen. Takk for oppmerksomheten.